Hei, nå skal jeg vise hvordan du kopierer fra en bok til et PDF-format via kopimaskin til Høgskolen I Østfold. Denne tjenesten gratis så lenge du har penger på kopikortet ditt. Da går jeg rett og slett bort, drar kortet mitt for å logge inn på kopimaskinen. Da tar det litt tid. Og nå skal jeg faktisk ikke bruke noen av de tjenestene som her, men jeg skal bort her til venstre og klikke på denne knappen. Som da kopimaskin. Og følg godt med nå, dette her ikke så veldig lett. Vi skal så gå inn og velge Manual Entry. Her oppe på toppen. Manual Entry. Og da må jeg skrive inn e-postadressen min. Så da skriver jeg inn min e-postadresse nå. Det var adressen min, og så går jeg opp og trykker OK oppe til høyre. Så må jeg gå her borte og velge Original Feed Type og klikke her borte. Og så må jeg velge om det skal være sidelengs eller rett opp og ned, om det skal være en eller to sider på originalen. Jeg velger nå det valget som her inne automatisk. Og hvis jeg nå skal kopiere mer enn en side fra denne boka, så må jeg gå bort og velge noe som heter Batch. Så trykker jeg på Batch. Sånn. Og så går jeg opp og trykker på OK. På denne måten. Da tar jeg boka, legger den inn I skanneren, lukker igjen lokket, og så trykker jeg på den grønne knappen på kopimaskinen på vanlig måte. Nå skanner den en side som det står her nå, og når jeg ferdig med å skanne den ene siden, hvis jeg ønsker å skanne enda en side, så blar jeg om til neste side, legger den ned på kopiplata, lukker igjen lokket, og trykker en gang til på kopier. Og hvis jeg skal gjøre det enda en gang, så blar jeg om siden, legger den på kopiplata, og trykker på kopier. Når jeg ferdig med å skanne alle de sidene som jeg ønsker å bruke, så klikker jeg på firkanttasten her borte. Det en slags beskjed om at nå jeg ferdig med å skanne inn sider. Og I det jeg trykker på den, så sendes nå automatisk. Nå sier den til meg at den ligger tilbake på den. Men på denne måten, da har jeg valgt ut de jobbene som skal skannes. Her står det her nede processing. Så tar det litt tid, og så sendes de tingene jeg har gjort nå til meg på e-post med en fil som I PDF-format med de bildene jeg har skannet inn på kopimaskinen. Lykke til med din bruk!